Vi tar lengre på plass igjen. Du ser nok, det er... Dere to skal ta hver deres trekantpute og legge oppå her, så ser vi hvor de skal være. En sånn. Og en sånn. Burde vi klare, nå er dere så høye, burde vi klare å lage buen enda høyere? Altså at vi starter med buen først der oppe. Vi prøver det. Vi går på vanskelig å ha to blå til. Stopp der. Litt til, litt til. Der, ja. Nå må vi ha bedre stillas, som kan holde det bedre på plass. Må dere bare starte? Dere kjører å starte her, så er det litt som sånn. Det går inn om dere over. Ja. Åh, jeg da. Kan dere hente flere punkter, som vi får mer fra den siden? Skal jeg hjelpe dere? Vi trenger en gudinne. Shit, faktisk. Jeg kan være veldig glad. Det er helt vettig. Han må hjelpe. Det er gudinne. Ja, det er det. Han må hjelpe. I Firenze på 1400-tallet, i slutten av 1300-tallet, begynnelsen av 1400-tallet, så hadde man vært og sett denne bygningen. Og man skulle lage nå kirkebygninger, og kirkebygninger med kupler. Man hadde jo vært gjennom en fase med romanske, gotiske kirker. Man kom til renessansen, man skulle ha nå det store, mektige kirkerom med kuppel. Ok. Kan dere begynne å fordele dere litt på de som skal holde her? De høyeste drar de her i fire stykker. Det er jo noe her, da. Skal jeg ta av meg skoene? Nilla, tenk at du faller sånn for at du lander hovedet. Ja, det er svært. Ta av meg skoene. Du vet jo hva store du gjør, ass. Klar? Alle klare? Da bare tar jeg og klapper. Nilla, det er Lona som passer på deg. Jeg føler meg greier. Er du sikker på det? Det er bra. Ja, men jeg kjente det før, da. Klar? Vi får stabilisere her. Litt innom vi med. Stabilisere, Lona. Gå, sukker. Kan alle være stille nå, så vi er det. Kom, Ole. Odin og Fadderkott! Løp! Løp! Ikke lang. Jeg vil prøve. Jeg vil prøve. Jeg er lang.